Anvendt statistikk. Kapittel 8, estimering og konfidensintervaller. Og vi skal i denne videoen her gjøre en oppsummering og en oversikt over konfidensintervaller, fordi at det er så mange detaljer der nå at det er vanskelig å få oversikten, så vi skal prøve å ta romskipet ut i verdensrommet og se på planeten Jorda utenfra fra lang avstand. Så la oss starte. Oversikt. Og det er disse fordelingene vi blant annet har sett på i det kurset her nå. Og de fordelingene her har en del parametre som inngår, og det er disse parametrene som i en ideell verden er kjent, men som i praksis er ukjent, og dem skal vi prøve å estimere og finne et konfidensintervall for. Vi starter med å se på P-parameteren for Bernoulli-fordelingen. Det er det første vi ser på. Da husker vi at vi fant et konfidensintervall for parameteren P. Da ser vi at det står P der. Og det var gitt av en normalfordeling, fordi at vi da fikk en estimator som var gjennomsnittet av X. Og da ser vi at vi har kvantilen til normalfordelingen der. Det var altså i det tilfellet når vi kjente den variansen, og altså når vi kjenner den P-en der. Men det gjør vi jo ikke. Men siden vi antar i det tilfellet her at n er lik stor, for det var det vi gjorde, vi skal se på detaljene etterpå, så er det et godt estimat å si at den p-en der bare er gjennomsnittet. Så ser vi på myen som inngår i normalfordelingen og prøver å estimere den parameteren. Da ser vi at den myen der, da har vi lower bound for my og upper bound for my, og det ser vi også er en normalfordeling, og det ser vi fordi at vi har z-kvantilen her som er kvantilen til normalfordelingen. Så y-en her er da gjennomsnittet som er normalfordelt, og igjen da så er det tilfellet da vi kjenner sigmaen, altså standardavviket. Men det gjør vi ikke, men vi kan si det at igjen, siden n er lik stor, altså at det er stort antall forsøk, så kan vi med god tilnærmelse si at sigmaen der er lik sy, selv om vi da har en normalfordeling. Fordi hvis vi nå går over atter en gang og ser på samme konfidensintervall for samme parameter my, men da ser vi igjen da at vi tar utgangspunkt i at sigmaen er ukjent, da er ikke fordelingen normalfordelt, men da er den derimot student t-fordelt. Og da er også kvantilen til kvantil til student t-fordeling, eller bare t-fordeling som mange sier, det er den som inngår her. Så hvis vi sammenligner denne her med denne her, eller ja, skal vi se, med denne her nå, blir det da, så ser du da med akkurat lik, bortsett fra at her har vi student t-kvartilen, og der har vi da kvantil for normalfordelingen. Det er altså den eneste forskjellen på den der og den der. Så i det ene tilfellet bruker vi normalfordeling, den andre student t-fordeling, og det er fordi at her er vi, den der er da kjent i det tilfellet her, men så argumenterer vi for at den er lik den i den tilfellet når n er lik stor. Så derfor så ser vi at det er ganske liten forskjell på disse to her. Så til slutt skal vi finne da konfidensintervallet for standardavvik med sigma som inngår i normalfordelingen. Og den finner vi ved dette intervallet her nå, der det da er chi kvadratfordelt, da dette her er da øvre og nedre kvartil til chi kvadratfordelingen. Så la oss se litt mer på detaljene. Vi starter med konfidensintervallet for P, altså vi starter med den der. Da husker vi at en estimator P-hat for den parameteren P er da gjennomsnittet X. Og når vi da regner ut et eksempel på det, som vi har gjort i de tidligere videoene, og da ser vi at vi har små bokstaver her, så er det bare gjennomsnittet, og da er det 0,88. Det er et estimat. Og da, det fant vi, for at gjennomsnittet her, det fant vi da derifra, fordi at vi hadde da gjort noen nøkkeltall for de nullerne og enerne. Så ser vi at nå skal vi da regne ut et
asymptotisk konfidensintervall for P. Det vil si, for vi ønsker at det skal være 1 minus alfa prosent sannsynlighet for at vi ligger innenfor et konfidensintervall som er da definert ved et upper bound og en lower bound, og det er den vi nå skal finne. Da så vi at det her er da lower bound, og det her er upper bound, når vi da ser at vi har her x bar på siden der nå, og da ser vi at det er det vi kan si da i x bar-verden. Men det som mener da at det er da, fordelingen er da en funksjon av gjennomsnittet x bar. Men så gjør vi da en standardisering, og det gjør vi fordi at da vet vi at den der er standard normalfordelt, den kombinasjonen her, sett. Og det som da skjer er at den lower bound her i x bar-verden, den da går over til den nedre kvantilen i da det vi kaller z-verden. Z-verden er kanskje litt enkelt språkbruk, men det vi har gjort her, det er rett og slett altså et variabelskifte. Og det betyr altså at den upper bound for P, den erstattes da med den øvre kvartilen her, z-kvartilen da, siden vi har en normalfordeling. Det betyr at denne ligningen her i x-barverden, den reduserer seg til denne ligningen i da z-verden, om du vil. Slik at da ser vi at vi har ikke upper bound og lower bound her, men vi har da de tilhørende kvantilene i stedet for her nå. Og de kan vi da finne ved hjelp av GeoGebra eller Excel. Og når vi gjør litt algebra da, og det var litt liksom hokus pokus med å komme dit, men det var litt algebra som foregår der, og da ser vi at dette her er det som inngår for lower bound, og dette her er det som inngår for upper bound. Og når vi setter inn de tallene, når vi har alfa lik 0,05 og n er lik 100, sånn som det er i vårt tilfelle, så å bruke da det tallet her og kvantilene, så finner vi det at konfidensintervallet er mellom 0,81 og 0,94. Det betyr, hvis vi skal visualisere det, at den ekte sanne P-en, den som vi har et estimat for er 0,88, men det er nok ikke den sanne, men ikke så langt fra sannheten. Men det vi kan si er at vi er 95% sikre på at den sanne P-en ligger mellom 81 og 94. Så den ligger her et eller annet sted med 95% sannsynlighet, siden vi da har 0,05, som tilsvarer da 95%. Det er det vi mener konfidensintervallet der. Så la oss se på konfidensintervallet for my. Det er altså den myen som inngår i normalfordelingen der. Da ser vi at et estimator for my er da gjennomsnittet av y. Og da ser vi at hvis vi tar en realisering av det, altså setter inn tall, og da legger merke til at vi har små bokstaver der, så får vi at effekten av medisin, som er det gjennomgående eksempelet som vi hadde igjen for i videoen, var 0,89. Det har vi altså fra de nøkkeltallene som vi hadde i tidligere i videoene, som vi da har regnet ut i kapittel 7 faktisk, tror jeg det var. Da skal vi også da regne ut konfidensintervallet for parameteren my, som er da den da definert ved et upper bound for my og en lower bound for my. Og det ser vi at når vi da er i y-bar-verden, her så ser vi at vi har da en lower bound for my og en upper bound for my her nå i vanlig y-verden. Så gjør vi igjen en skalering, altså en standardisering, et variabelskifte. Og da ser vi at den lower bound her blir da erstattet med en nedre kvartilen til normalfordelingen, og upper bound her det blir da erstattet med øvre kvartilen til normalfordelingen. Det som er interessant her er at disse her små kvartilene, øvre og nedre, de finner vi som sagt litt via GeoGebra eller Excel, for eksempel. Og det betyr at vi går derifra og over dit nå, og det som skjer her er rett og slett bare et variabelskifte. Det er eneste det som har skjedd fra det ene til det andre. Så setter vi da den her inn dit nå, regner litt på det, og da får vi at upper bound for my og lower bound for my er gitt ved det her. Så setter vi inn de tallene, og da setter vi inn for y bar her nå, det er jo dette her. Så regner vi ut denne i GeoGebra, vi har at n er lik 100,
Og vi regner ut altså kvartilene når alfa er lik 0,05. Og da får vi 0,88 og 0,90. Dette betyr at den ekte, sanne myen, la oss kalle det my sånn som dette her et sted, my her et sted, den ligger da med 95% sannsynlighet mellom 88 og 90 et eller annet sted. Der vårt estimat er 0,8967, det er nok ikke den ekte, sanne verdien, men det er jammen ikke så langt fra, og vi kan si noe mer om det også, nemlig at vi er 95% sikre på at den ekte, sanne myen ligger mellom 88,86 og 90,48. Så til slutt, ser vi på konfidensintervallet for sigma, så er altså den sigmaen som inngår, den andre parameteren som inngår i normalfordelingen. Den har vi en estimator for, sigma i andre, som er da dette her, empiriske variansen. Og da ser vi at realiseringen av standardavviket med små bokstaver, da, det er da samme som SY, som er 0,0413. Hvor får jeg det tallet fra? Jo, i kapittel 7 så gjorde vi en regne ut en del nøkkeltall, blant annet gjennomsnittet for Y-bar, som da ser vi her 0,89, nei, skal vi se, det er der, empiriske standardavviket SY, det er 0,0413, og det er det tallet her nå. Så det er realiseringen. Så skal vi regne ut da et konfidensintervall, eksakt sådan, for sigma. Og da vet vi at det er definert en upper bound og en lower bound, og det er da lower bound og upper bound, sånn som her, når vi har da y-hat, eller y-bar-verden der nå. Så vet vi fra et tidligere læresetning at den kombinasjonen her av størrelser, altså den ekte sanne myen og estimatoren, eller ja, variansen SY, det vet vi da er chi kvadratfordelt. Og det er en fordeling som ligner på normalfordelingen, men ikke helt, særlig fordi at den er for små verdier av frihetsgradet n, så ligner den, så er den med ulike normalfordelinger, men for store n så blir den mer lik. Men denne skiller seg litt ut da, fra de andre fordelingene, i hvert fall for små n, og det er da denne kombinasjonen vi da ser på da. Og da ser vi at vi i dag i de chi kvadratverden, når vi gjør det variabelskiftet, så ser vi at den lower bound erstattes da, kan du si, med den nedre kvantilen til chi kvadratfordelingen, og upper bound den erstattes da i k-verden, om du vil da, til øvre kvantil til chi kvadratfordelingen. Det betyr at når vi regner ut det her, så ved hjelp av litt algebra, så får vi det her som øvre og nedre grense for konfidensintervallet. Og det kan vi også regne ut en numerisk verdi for, fordi vi har alfa lik 0,05, og vi har n lik 100, og da kan vi regne ut øvre kvantil og nedre kvantil til chi kvadratfordelingen, og da får vi at konfidensintervallet er da mellom 0,0362 og 0,0479. Veldig små tall, men nå la oss se litt på det. Dette betyr at den ekte, sanne sigmaen, det kan vi med 95% sikkerhet si, ligger mellom 362 et sted og 479 et eller annet sted. Et eller annet sted mellom her ligger den sanne. Og realisering eller punktestimat er da 0,413. Som sagt, det er nok mest sannsynlig ikke den ekte sanne myen, men det vi kan si er at med 95% sikkerhet så ligger den ekte sanne myen inni det intervallet her et sted mellom 362 og 479 med 95% sikkerhet.